Kan vi varme opp en campingvogn over natta i sprengkulle med elbilen som batteribank? Og hvorfor dra rundt på en campingvogn i fjellet midt i februar i det hele tatt? Fordi vi elsker å sette elbiler på de drøyeste prøvene. Sært eller gøy og nyttig? Se filmen og døm selv. Men for meg, det absolutte høydepunktet under vintertesten 2024. I starten av en test som denne handler det om å føle seg fram. Vi har trukket campingvogn med elbil gjennom mer enn 10 000 kilometer siden 2019, men aldri på vinteren. Dette ukjent farvann. Hvor mye strøm går med? Hvordan oppfører vogntoget seg som totalt veier 4,8 tonn? Vi kjører fra lavlandet på 170 meter over havet til 800 meter den første dagen. Kvikksølvet kryper stadig lavere. Vogna er ikke koblet fra etter ankomst til Sleidalen før første utfordring dukker opp. Bare varme litt først, og så kan vi bare... Da er låsen igjen. Kjør på med varmepistolet en liten stund, uten å smelte plasten. Låsen var fryst, så får vi se om vi klarer å få den opp. Ja da! Og der har vi den første nytten av V2L batteribank på turen. Hva lurer du å ta med den der? Sånn, det blir lys. Nå har vi da koblet til V2L, det vil si bruker bilen som batteribank for campingvogna. Ja, som vi kan se så er det en halv minusgrad inne i kabinen her, og ute er det 18,5. Vi har satt termostaten på 22, så vi har da 22,5 grad å hente inn her. Det er ikke veldig varmt her, men om vi sammenligner med ute så er det jo nesten litt deilig. Så ser vi at vi bruker maks elektrisitet, som er 3 kW til oppvarming. Så kan man da legge på gass, som vi hadde tenkt å unngå, men dersom det blir kaldt så får vi ty til litt fossilt, men det står jo ikke høyest på lista. Ok, generalprøven gjennomført. Vi har tilbrakt natta her på Bjørkestølen helårs camping på Golsfjellet på 800 meter. Vi har hatt temperaturer helt ned til 26 minus på det kaldeste vi kunne se. Antageligvis enda kaldere. Bilen her har gjort jobben. Den har levert ca. 43 kWh til oss i løpet av kveld til formiddag neste dag. Testen todelt. Det ene handler selvfølgelig om hvor mye energi denne bilen bruker på vinterføre med en ganske tung vogn bak seg. Nummer to, klarer bilen å holde oss varm gjennom natta i vogna uten at vi trenger noen vanlige strømkilder i form av en stikkontakt eller en skjøteledning. For enkelhets skyld så har vi latt være å bruke vann og avløp i vogna for at det ikke skal fryse. Det såpass kaldt. Vi har som sagt sett minus 26. Det for kaldt å stå på ski her i dag. Så vi stikker videre og prøver oss på nedoverski i Hemsedal i stedet. Etter en iskald natta på Bjørkestølen helårscamping varierer batteritemperaturen mellom 14 og 19 minusgrader. Derfor aktiveres forvarming med en gang før avreise til Gol, der vi skal lynlade før turen videre til Hemsedal. James, her har vi kaffen fra i går. Den i fast form. Dette er iskaffe. Skikkelig iskaffe. Så nå vi i ferd med å regenerere litt nedover mot Gol sentrum for å lade opp etter denne natta med bilen som batteribank i minus 26. Vi startet ut med ganske høyt forbruk, men nå er det regen for alle penger. Må kjøre litt forsiktig her fordi det bratt. Og bilen har piggfri dekk, så hvis dette vogntoget først begynner å seile, så havner vi gjerne utenfor veien. Så her det safety first som gjelder. Vi klarer oss fint, og jeg gleder meg til å se hvor fort ladingen nå går etter forvarming fra minus 26 til ladestasjonen. Hvor gærent ble dette her da? Her ser vi at det lite ideelt med ladeplasser som du må rygge inn til når du har med deg en tilhenger. Men her sperrer vi ikke så veldig mange, og det ikke mye trafikk. Hadde det vært mye trafikk, så hadde dette vært en helt uaktuell løsning.
Det har gått med rundt 4 kWh energi til forvarmingen, som naturligvis spiser litt rekkevidde. I løpet av 34 minutter går vi fra 22 til 85%. Den noterte makseffekten blir 175 kW, som utgjør drøyt 83% av teoretisk maks på 210, og det slett ikke verst under disse forholdene. Ja, da fant vi faktisk saktelading ved skisenteret I Hemsedal, så da går vi for litt lading her, satser på at den blir fylt opp før vi skal dra videre, og kose oss I bakken et par timer. Digg tur I skibakken før det virkelig snøen kom. Nå skal jeg sjekke hvordan det ligger an med ladingen her. Sakkeladingen vi har hatt siden vi dro I bakken. Og se om vi tilbake på samme nivå som da vi forlot Hemsedal. Det hadde vært en bonus. Hadde 10 kW effekt omtrent. Det jo nice, det på sakkelading. I løpet av 2,5 timer tilføres 25 kWh. Og det et veldig praktisk tilskudd til vårt batteribankprosjekt. Ja, da vi på vei fra Ulsokk I Hemsedal, retning Lykkja, etter hvert panoramavegen som tar oss til Valdres. Her det skikkelig vinterføre, og det snør, og jeg begynte faktisk å bli litt usikker på om det her var et godt valg på kvelden, fordi det ganske vinterlig her, og det fortsatt ja, ikke mer minus 11. Ladet opp bilen helt nede på hurtigladestasjonen til Ragde, så det vi har igjen når vi kommer fram der oppe som vi ønsker å overnatte, det det vi kan bruke til å varme oss I vogna I natt. Så dette blir litt spennende, men vi skal altså være off-grid og har ingen stikkontakt I nærheten. Så ja, ønsk oss lykke til. Vi har funnet en fin sted å slå leir for natta. Ikke langt fra Vaset, langs panoramaveien I Valdres. Vi på toppen, sånn nordlunde. Det ikke noe stikkontakt I nærheten, og vi skal leve off-grid med strøm fra batteriet I Kia EV9 I natt. Veldig deilig med fotografens lys, altså. Det må jeg si. Så, da vi good to go for natta med varme fra bilen. Ok, sjekke status I burda. Vi minus 6,5 inne I vogna. Da skruer vi strømmen opp til 3 kW. Gassen nok en gang nedprioritert. Ja, minus 6,5 inne og minus 12 ute, så det jo ikke for langt den så kaldt som det var I går. Og det tyder også på at vi skal bruke litt mindre tid på å få trivselstemperatur I vogna I kveld, James. Ja, velkommen til Campingliv med Elbilforeningen live fra Polar Studio her på, hvor vi nå? Vi et langt snøballkast fra Vaset skiheiser I Vestre Slidre ja. I Valdres. Og ute så det minus 17. Vel? Nei, faktisk nå tar vi litt, det 13. Minus 13, ja. 13, minus 13. Og kaller I går. Ja, og vi virkelig koblet fra strømnettet. Nå vi off-grid. Nå vi helt selvforsynt, rett og slett. Ja. Og det var rimelig kaldt da vi satt oss inn I vognene. Ja, vi startet her for cirka en time og 40 minutter siden, og da var det minus 6,5 grad I vognene etter turen fra Hemsedal. Ja, og det derfor jeg sitter her med dyne nå. Men nå det vel... Ja, vi har passert 15. 15, ja. Men ja. Da kan jeg kaste fra meg dyna. Ja, det synes jeg du skal. Jeg tror jeg hiver lua også. Jeg kan hive lua nå, for nå det faktisk ganske trivelig. Lua også. Så det gullvarm også, så det jo litt ærlig det. Det ganske lunt og godt. Tøff. Jeg på tøffel her da. Men ja, vi har en differanse da på et par 20 grader, og det merkes det på trivselen. Ja, det gjorde det. Og det som funnet her jo at vi har tatt dette med V2L, eller å bruke elbilen som batteribank, til et nytt nivå. Vi har prøvd det før, sommeren 2022.
men ikke så kaldt som nå. Nå har vi sett minus 26 kalde grader. Det gikk fint, men det tok litt tid før det ble varmt. Det gjorde det. Det gjorde det. Så du, vanligvis så ville du nok ha fyrt opp med gass for ja. Å få fort gang I varme I vognene. Ja, så du kan si, men det var selvfølgelig et poeng her å se hvordan bilen ville levere. Og vi så da at I løpet av den tiden som vi hadde dette V2L-opplegget aktivert, fra klokka sånn typ kvart på åtte på kvelden til ut på formiddagen I dag, så brukte vi 43 kWh. Og dette leverte bilen, og vi hadde masse rekkevidde igjen til å kjøre videre. Til og med strømt og forvarm batteri på vei til lynladeren. Ja, og jeg har ladet kamera, jeg har ladet mobiltelefon, vi har sittet her og hatt litt fjellkontor. Vi har virkelig ikke spart på strøm I det hele tatt. Vi har ikke gått rundt og sjekket og vært nøye og skudd av og på ting og så videre. Det et bånd gass, du kan si at det, og det jo litt av begrensningen her, fordi at vogna kan ta imot 3 kilowatt til lading. Nei, unnskyld, ikke lading, til varming. Mm. Og bilen kan levere litt mer, så jeg skulle ønske meg etter å ha sett det vi har sett nå, at bilen kunne levert mer som batteribank, mm. mer effekt direkte, og at vogna kunne tatt imot, for da kunne vi faktisk matcha gass vesentlig bedre og fått varmen vesentlig raskere opp enn å bruke et par timer som jeg har gjort nå på å få trivselstemperatur. Ja. Det jo ikke det at folk skal nødvendigvis gjøre dette hele tiden, men vi viser jo at du kan gjøre dette også vinterstid. Ta med deg bilen til et stay in the middle of nowhere, som dette her delvis Og så må jeg bare si at vi har ikke laget mat her I vogna, for vi har lånt vogna, så vi vil helst ikke bruke den så mye, den skal jo selges etterpå. Men hadde vi hatt induksjonstopp, så kunne vi fint ha laget mat uten å vært bekymret for strømforbruk da heller. Det hadde vi klart helt fint, så det kan jo legge til da, at vi har jo hatt, hadde med vannkoker, ja. Hadde også med en varmpistol, den ble nyttig som vi, ja, for som smelte låsen som så tidligere. Fikk se og jeg lover at det blir kaffe. Riktig nok pulverkaffe I morgen tidlig også, James. Det gleder meg til. Ståles special powder coffee. Nemlig. Og barista Ståle. Ja, og så vil du jo så må jeg jo foruten om kaffenørding. Luksus. Så blir det jo selvfølgelig også en masse detaljer som blir alt for omfattende å ta med I videoen her som kommer på LBLNO som vi pleier. Gjør det. Ja. Morgen, James. Ikke den verste utsikten å ta frokosten til. God morgen, Ståle. Fantastisk morgen. Hei, James. Det magisk morgenstunde. Absolutt. Så ikke noe vel egentlig bedre nå enn å begi seg ut på en liten old school skitur I upreppa terreng. Helt enig. Ja. Men I natt så var det ganske varmt inn I vognet. Ja, vi hadde 21 grader. Det tok litt tid som vi opplevde kvelden før, men da det først ble varmt, så var det veldig godt og varmt, og bilen har holdt oss varm igjen. Og som dere kan se, ikke en stikkontakt I nærheten her. Nei, jeg måtte faktisk åpne opp en liten lufteluke der for å få litt luft der inne. Men nei, vi har hatt det veldig trivelig og godt, og nå gleder jeg meg til å få gå litt på ski. Ja, og bare sånn kjapt. Den 15 timer har vi vært tilkoblet med og brukt bilen som batteribank. Og på den tida så gikk det med 44% av batteripakka. Vi har fortsatt mer enn nok strøm igjen til å kjøre videre. Så vi kan fastslå at off-grid camping vinterstid med elbil. Det funker som pakken. Det funker som og her pakken. Ekte ski-in, ski-out også. Jeg ski-in, ski-out, så det her må vi bare bruke. Og vi har ikke sett en kjeft hele morgenen. Nei, vi har ikke det. Vi har fjellet helt for oss selv. Faktisk har vi det. Det nice. Jeg gleder meg. Ja. På tide å avslutte den siste ladeøkten på denne ekspedisjonen vi har hatt med Kia EV9 og denne polarvogna. Vi har brukt ca. 40 kWh per natt med oppvarming av vogna. Alt har fungert veldig fint. Vi har hatt temperaturer fra ned til minus 26, ca. 15 minusgrader I natt. Ikke noe stress å frikampe med en elbil som kan levere som batteribank. Bare husk på å lade litt ekstra. Hvis du likte det du så,
Husk på å markere det. Har du ikke abonnert på oss enda, så gjør det. Og har du spørsmål til det vi har levert, så kom gjerne med det i kommentarfeltet. Så ses vi snart.